Riktig god dag alle sammen, jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til en oppfriskningsvideo. Vi er tilbake på Forza Horizon 5. Det er fantastisk hyggelig å se deg, og i dag skal vi ta og så få tilbake denne good feelingen på det spillet her. Det er så sinnssykt lenge siden siste gang jeg har spilt det spillet her, så jeg gleder meg utrolig masse til bare å kjøre på. Kjør bil, kos meg, Forza er nydelig, jeg digger det, jeg elsker det. Du får da legge en stor tommel opp videoen, kommenter under i kommentarfeltet om du ønsker mer. Hva er din favorittbil, hva er din favorittting å gjøre i Forza Horizon 5, og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så vi er tilbake, og jeg har selvfølgelig hoppet inn i Porsche min, rett og slett for at jeg synes det er en fantastisk bil. Elsker Porsche, rett og slett for at det er en så sterk, nydelig, kraftig bil, og jeg digger å rett og slett også kjøre med bilen her også. Jeg har snakket mye om at jeg elsker å kjøre Ford min, min GT, men vet du hva? Denne her er også seriøs, det er i hvert fall min andre bil, på alle fall den bilen som jeg digger mest å kjøre, ass, virkelig. Så det vi skal da også gjøre, vi skal da også bøyle til et løp. Jeg ønsker å ta og delta i det, rett og slett for å bare se på hvordan er egentlig feelingen, hvordan er stoa, er jeg bra, er jeg dårlig, er jeg elendig, skal vi se. Jeg skal være så elendig at jeg tar og kjører på feil kjøretning, men det driter jeg, det her er jeg opptatt av GTA. Så dere vet at hvis dere ser noen ting som ikke er ulovlig i det hele tatt, så vet dere at jeg har spilt GTA. For at jeg rett og slett er oppvokst med GTA, og that's basically it. Det har jo vært ekstremt mye bugs i det spillet her, og jeg tror at det fortsatt er en god del bugs. Jeg håper virkelig at man fikser massparten. Det ser i alle fall sånn ut. Ja, der kom det i alle fall bug når jeg snakket om det her nå. Men i alle fall, jeg gleder meg masse til å ta og kjøre på med et løp 1,3 kilometer unna her nå. Vi kjører kjørende fort som bare det, altså jeg klager jo ikke i det hele tatt. Altså fortere sagt gjort så var vi der egentlig med eneste gang. Skal vi se, det her er jo ikke noe driftebil, så jeg kan jo ikke ta en sladder heller. Det er kanskje minske, i alle fall det som jeg synes er artig i spillet her også. Bare kødde blant rundt også. Så ja, jeg skulle til å prøve, men jeg merket det med en gang at det går ikke. Ikke i det hele tatt, beklager. Så vet du hva, da er vi her allerede. Da er det bare å kjøre på, hoppe inn, road racing. Så får vi se da, vi får ta oss og delta med Porsche her, så skal vi se på hvordan det her blir. Så min nydelige baby, my lady in red. Det er jo selvfølgelig babyen min, som dere vet. Men jeg skal behandle den som det er bitchen min. Så da kjører jeg på, start race event, og da teller vi ned, folkens. Ok, er vi klar? Teller den ned fra 3, 2, 1, let's go. Jeg er spent, ass. Jeg er spent, ass. Dette er første race som jeg tar på flere måneder. Le fucking legit. Ok, jeg er spent. Jeg er spent. Kom igjen. Kjører jeg på. Gir på. Let's go, let's go, let's go. Bra ikke jeg får noe penalty da for å krasje den andre, for det er et andre bilspill. Ha sånn at du får penalty hvis du kjører den andre. Det er ikke akkurat noe du kan gjøre i virkeligheten, jeg da. Kom igjen, da. Pedal to the metal, kom igjen. Let's freaking go. Jeg må sette meg lenger bak, ass. Jeg føler meg en gang. Jeg må sette meg lenger bak. Ikke bare sette meg lenger bak, men jeg må ta oss og ro ned litt rann, jo. Altså, jeg er veldig sikker på at dette er på en vanskelighet som jeg ikke er komfortabel på nå i det hele tatt. Det er jeg veldig sikker på. Flytta! Støggen! Gudda. Litt passiv og aggressiv her, det må være lov. Kom igjen, da. Let's go, let's go, let's go. For faen, jeg skal bare handle deg så røft, da. Kom igjen, da. Kjør på. Gi litt rann, da. Ja, ikke så mye, da. Rone litt rann, da, kiss. Da mistet jeg checkpoint, så. Det så jeg ikke spillet. Nei! Spillet så det! Drittunga, ass! Spillet så det! Ok, kan kanskje ikke lure en luring, da. Ja, da hadde det ikke meg. Åh, kødd med meg. Kødd med meg. Ha det vekk, da. Ha det vekk, da. Ha det vekk, da. Lure en luring. Come on, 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 come on. Ikke skuff meg, bro. Ikke skuff meg, bro. Kom igjen, da. Come on, baby. Let's go, let's go. Gino, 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 Gino. This is your shot, man. This is your shot. This is your Polski Rabona. Kom igjen, da. Åh, det er så nydelig her. Det er så nydelig. Det er så nydelig. Kom igjen, da. Åh, kom igjen, da. Sving da, din banna drittunge. Her, da. Let's freaking go. Jeg synes ikke jeg får opp den her i fart nå. Hvis ikke du akselerer, kompis. Så seriøst. Eller, baby. Hvis ikke du akselerer, baby, så er jeg seriøst doomed, ass. Da er jeg rett ned på en 12.-plass igjen. Og det kan ikke ha noe av. Om jeg taper, så skal du rett på sklapehuggen. Herregud, vi bruker rewind. Vi bruker rewind, det så dere ikke. Det så ikke skje på videoen her, ikke skje på videoen her, ikke skje på videoen her. Det så dere ikke. Ok, så vi til det. Det var flaut. Kom igjen nå, kom igjen nå. Det er motbakke. Dette må man evolve. Dette må man bli sterkere. Kom igjen nå.
Det er motbakke, man kjenner på hvordan man på noe, at man lever her. Lurer på om man skal kjøre litt denne lavere gir egentlig her, for jeg merker at bilen her har ikke så... Eller sånn, trenger i hvert fall ikke opp i sjette giret. Mindre jeg faktisk må da, men jeg føler at fjerde og femte her, det å delegere mellom dem to er egentlig ganske litt. Ikke kødd med denne jævla driten her nå, han fortsatt ikke fikser det buksene sine. Han fortsatt ikke fikser buksene sine. Men, kom igjen da, vi klarer noen vinner her. Ja da, nydelig. Let's freaking go her, så flyr vi litt her, ja, nydelig. Liten flying på slutten her også. Ah, deilig. Det er faktisk veldig, veldig deilig. Det var faktisk meget, meget tilfredsstillende å kjøre i gang i førsteplass på den her, altså. Det var faktisk veldig, veldig tilfredsstillende. Fantastisk, hæ? Nydelig. Veldig, veldig greit, altså. Å kjøre i gang med en førsteplass på det race der. Altså, Gunne vet på hvor mange måter siden siste gang jeg har deltatt på race og senere et spiltspill her. Altså, hva er det jeg er vittne til her nå? Altså, nå spåner jeg her. Men det er jo ingen som følger rundkjøringen. De kjører rett over driten og kjører ned plantene. Hva i alle dager har vittnet det her egentlig? I svarteste. I alle fall, vi har tatt oss og byttet til en litt eldre generasjon av Porsche. Også fantastisk nydelig 911 Turbo. Fantastisk nydelig. Egentlig en utrolig, utrolig artig, eller egentlig er det jo ikke. Det er en jævlig artig bil å kjøre, og jeg koser meg så sinnssykt mye med å kjøre denne bilen her. Altså, det virkelig, det gjør jeg. Det er en så artig bil som sitter så bra, at virkelig her leverer Porsche uten tvil. Så vi får bare ta oss og komme oss på veien her nå, og skjøtte den rundt med den gærningen her. Det er også min kjære baby, eller den er vel ikke min baby, siden at den er... Sikkert 40 år eldre enn meg, denne bilen her, i hvert fall modellen. Så, men i alle fall, artig, det er det. Uten tvil, koser jeg meg. Gløgg hjel, og det er det som er viktig, vet du. Det er det som er viktig med å spille bilspill, ikke å bli sur og irritert som jeg alltid blir. Men i alle fall, det å ha altså, det artig mens jeg kjører bil, det er en ting jeg kan. Det kan jeg skrive ned på, det kan jeg bonde på seriøst. For det er faktisk en ting som jeg drives med, virkelig, ass. Og en ting som jeg synes er faktisk veldig, veldig artig, det er faktisk å prøve å finne dere her barnsa som tydeligvis skal være så gjemt, som skal være så godt gjemt. Vet du hva? Jeg skal virkelig finne den der, ass. Det skal jeg virkelig ta og gjøre. Skal vi se, der går det opp en liten sti, men det var vel ikke for noen biler, tenker jeg. Skal vi se, vi har en rundt omkring området her. Og da er det egentlig bare å... Ja, men kan ikke dere ta meg på fartsboden og pisse dere nå, da? Forbanna poteter. Skal vi se om vi ser noe hemmelige vi har, da. Da ser vi litt denne trær som er her. Ok. Her har vi noe som litt denne utfor. Har vi noe greier, noe veier som ligger bak her, man tror? Hæ? Har vi det? Har vi en eller annen ting inne her, kanskje? Noe som går utenfor veien som kanskje ikke er så veldig offisielt? Altså, har vi det, må man tro, hæ? Har vi det? For det trenger jo overhovedet heller ikke å være på den siden her, da. Jeg kan jo prøve, skal vi se her nå. Nå kommer vi over til en sånn driftesone. Ja, se her, da. Her har vi et eller annet noe vei, har vi det, hæ? Her har vi et eller annet greier som ikke tilhører. Men som jeg ser klart og tydelig igjen ved andre slag. Det kan fullt være mulig stien også, men vi får se. Jeg tror den her leder til et eller annet spennende. Land så til vann, så til lufta med her. Hvor fører du med han? Hvor førte man egentlig? I don't really know, men hvor forsvant han? Jeg mistet stien. Ja, ja. Jeg mistet stien. Går den videre opp her? Er det fantin? Jeg tror kanskje vi fant den, da. Ja, ikke dumt det. Jeg tror jeg mener at det her er... Ja, det her er barnet, ikke det? Jo da, det er det. Garantert, her er jeg, vet du. Det er det jeg sier. Det er jo så artig. Det er jo så lekent. Det er jo så morsomt å finne den her også. Og hva slags gulle skatter finner vi her da? Hva slags bil er vi finner her? Hver sin sted en Porsche. Hver sin sted en Porsche. Det var fast Porsche. Nice. Muy mala condición. Porsche Carrera. Om det er samme årsmenn, det vet ikke jeg, men det her er nydelig, ass. Det her er seriøst nydelig. Det er seriøst en video dedikert til Porsche. Det er prikken over min, ass. Det er nydelig. Veldig, veldig bra. Det er det jeg sier. Det var dere veien her. 1911 karriere her, ass. Det er samme... Ja. Det er ikke turbo, men det er karriere. Skulle jeg ønske jeg kunne ha en sånn turbo-funksjon, nesten en sånn
For det er noe som heter Tokyo Drift. Nei, ikke Tokyo Drift, det er Fast Furious. Sånn en sånn nas. Det har vært nice. Altså når du er liksom på toppen av piken, når du på en måte er i åttende gir da. Det har vært så sinnssykt fett å bare ha den knapp og bare fyrr, bare for det enda fortere. Det har vært så kult det. Å ha det litt sånn mod dere spiller kanskje, at du bare ha den der her nasen. Eller nasen, eller hva var det, mener jeg var nas. Mener. Ja, det er jo så deilig å kjøre, vet du. Det er jo så fantastisk deilig å bare kjøre det bilet her. Bare kjøre i toppfarten og bare cruise. Og så selvfølgelig så må vi ha en liten grenstrapper med en liten sveng her. Og ja, hvem er det som har bestilt den svingen her da? Det er jo bedre Mac-Man. Da flytter han i forbanna lille Beetle. Og inn tilbake til stadion, inn tilbake til stadion. Det er vel hit som er stadion, vet du. Jo da, det er det. Og hopper vil jeg på. Her er hoppet. Let's go! Oi, jeg vet ikke om slow-mo da, men det var jo egentlig ganske fett det også. Kult. Rett i ryktesvampen. Jeg tar så drit av det da. Det er artig. Oi, en liten tut også. En liten tut også. Det er lov. Det er veldig, veldig lov også. Vet du, jeg kom til å bli der, for nå bare ikke det. Nå bare spør deg. Men det er ganske artig det også, he. Det er ganske artig det også. Skal vi for så vidt tenke på brua her også. Nei, fy flotte, så artig. Liten oppfrysevideo, folkens. Det er faktisk gull verdt. Jeg digger det på så sinnssykt mange mulige måter. Jeg elsker spillet her, og det virkelig gjør jeg. Jeg håper virkelig du har koset deg. Jeg tror masse videoen her. Hvis du har gjort det, så er det en stor tommel opp videoen her. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se mer. Og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt da.